Kan jeg lage ny spalte her hos deg? Det går bra det. Siden du her en uke sånn. Ja, det hadde vært ordentlig det. Vil jeg tro. Det bra? Ja. Ja, jeg synes det. Espen ikke så frisinnet som deg. Å nei. Nei. Han er en mye mer, hva skal vi si? Uimpulsiv type. Ja, ja. Litt spontan. Ja, han det. Ja. Han er manusbunden, manustro. Ja, ja, det det. Han skriver jo alt han skal si og sånne ting. Ja, han gjør det. Hver eneste replikk. Han øver jo replikker hele tiden. Tvinger meg til å rope potet og sånne ting som jeg synes bare flaut, egentlig. Ja, pinlig. Masse pinlig ting. Så tenkte jeg kunne få tatt litt av de tingene som jeg ikke får lov til å gjøre hos Espen, som han ikke liker, hos deg denne uken her. Stryknummerne. Ikke stryknummerne, eller? Ja, ja, kanskje det. Ja, jo, det er jo forstått. Men det kan jo falle veldig positivt ut. På ja, måte. Det morsomme ting. Ja. Eller ikke morsomme, men det imponerende mye av det. Imponerende? Ja, noe er det gøy. Ok. Jeg, I hvert fall, det ting jeg liker. Da. Ja, det ting som Espen ikke har satt så mye, men jeg synes det knallbra. Ja, ting du liten kjenning her. Kjenning, ja. Kan du spille piano? Ja, ganske mye. Fortsatt du spiller litt. Så sant det på. Så sparer vi bare kjenningen til siden. Jeg bare begynner med en gang, jeg. Ja, ta på meg telefonen. Ja. Her kommer den. Jeg kaster søpla mi her hos deg, Atle. Det en fin kjenning. Sånn, ja. Sånn. Det var ikke okay. Så vanskelig. Jeg kaster kjøp. Ja, ok. Ja, jeg god, veldig god, til å lese opp ned. Altså snu et trykket skrift, snu det av feil vei. Aha. Og lese det forholdsvis flytende andre veien. Ja, bedre enn de fleste. Nei, men da tar vi jo den. Ja. Tatt med Kjell Askelsen, en plutselig frigjørende tanke etter boken. Det noveller utvalg. Kan jeg først bare få sjekke boken så det ikke har snudd permen opp ned? Ja, ja. Du kan bare gi meg, du kan... Nei, alt er riktig her. Her står altså titlen sånn, og all teksten ser ut som er riktig vei. Ja, ja da foreslår jeg bare, du sier stopp når du vil at jeg skal lese. Ok. Stopp! Oi, starten av et kapittel. Ja. Skal jeg, da snur jeg den, noterer meg det. Ja. Okay. Du klar? Ja, jeg klar. Han sa ja til å bli med til Furuberget. Han hadde ikke lyst, men han hadde sagt nei to ganger tidligere, og kunne ikke finne på noen unnskyldning. Da hadde de... Nei, unnskyld, jeg leste deg feil, men det var da de hadde. Da de hadde gått i to timer, fikk Malvin det innfall og klatre opp i en svær furu. Og ikke nok med det. Da han var 5 meter over bakken, ropte han, I am the good god. En gang snublet han og mistet... Jeg merker at jeg henger meg ikke opp i hva du sier. Jeg er veldig imponert. Nei, du begynte å tenke på historien du nå. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg henger meg bare opp i at dette gikk fort opp ned. Ja, jeg er veldig god på det. Det var veldig rass. Er det sånn at du... Skulle jeg ved et uheld få snudd øynene, så ville det ikke vært noe problem.